Hei, jeg heter Cecilie og er mamma til tre gutter. Jeg heter Kristine og er mor til to. Vi holder mye foredrag rundt om i landet til foreldre om rusforebygging. Mange foreldre har tatt kontakt med oss. De frykter at regjeringens forslag til rusreform vil føre til at flere unge får problemer med rus. Vi har dratt i gang dette foreldreoppropet for å gi folk en sjanse til å engasjere seg mot dette forslaget til rusreform. Vi aksepterer ikke at regjeringen driver dette sjansespillet med ungdommen vår. Takk for at du engasjerer deg, og at du signerer foreldreoppropet mot narkotika.